RBK-fan sier vi nettopp sett kampen mellom Rosenborg og Stabæk. Tenkte jeg å dele mine meninger sånn kjapt etter kampen her nå. Det er bare minutter siden kampslutt, og det ble til slutt en fantastisk kamp. Til slutt så ble det en fantastisk kamp. Første omgangen var ikke noe bra. Vi lå under 1-0 mot et Stabæk-lag som heller ikke var så veldig bra, men de fikk den skåringa si. Det er ikke den beste skåringa. Det er ikke noe bra av forsvaret vårt i den situasjonen. Folk snakker om at det var André Hansen som ikke gjorde det så bra akkurat på situasjonen der. Jeg har ikke fått sett situasjonen på nytt, men jeg la merke til midtstopperne. Jeg synes Hovland henger ikke helt med i forsvaret der, så det er ikke det beste av Rosenborg på det målet til Stabæk. Vi gjør ikke noe god jobb defensivt, og vi går da til pause med 0-1, og det ser ut som at det her skal bli ikke en god kamp, rett og slett. Dette kan fort bli et tap, det kan bli en uavgjort. Men vi kommer ut i andre omgang. Åge Hareide gjør to bytter. The tactical one. For noen bytter av Åge Hareide. Tar på Videsheim Paul og tar på Seid. Og det ender hele kampen. Plutselig er vi mye mer offensiv. Plutselig så skaper vi mye mer. Og Videsheim Paul skår og Seid skår. Så begge de to innbytterne skår. Og vi snur kampen og leder plutselig 2-1. Så noen fantastiske bytter. Åge Hareide, the tactical one. Norges beste trener, uten tvil. For noen bytter. Det ender kampen helt. Plutselig så spiller vi Rosenborg-fotball. Vi er offensiv, vi skaper masse. Og det sier jo seg selv, fordi første omgangen, jeg synes lagoppstillingen er feil. Jeg synes vi starter med feil spillere. Vi spiller ved en 4-3-3, og vi har ikke helt rette spillere til å spille den formasjonen. Vi har liksom Molins, vi har Islamovic, vi har Zakariasen oppe på en av vingene der. Og jeg synes det blir helt feil, jeg liker det ikke. Så i andre omgangen mye bedre. Videsheim Paul kommer på, han går ut på venstre. Seid kommer på, han går ut på høyre. Begge får hvert sitt mål, og vi har snudd kampen. Og etter det så er det ren overkjøring, rett og slett, og vi dominerer kampen. Og Serbesic får seg et mål, og Zakariasen får seg nok et mål. Zakariasen også med to av sitt, så nok en fantastisk kamp av Zakariasen. Den landslagsplassen har han virkelig fortjent. Så til slutt så blir det en fantastisk kamp. Stabæk får også det andre målet helt på tampen der, men det er for sent, så det har ingenting å si at de skårer. Litt irriterende sted er det. Men det ender til slutt 4-2 til Rosenborg, og rett og slett en fantastisk kamp. Men første omgangen er ikke bra. Jeg synes vi starter med feil lag, men andre omgangen mye bedre. Åge Hareide gjør et par bytter, og laget ser mye bedre ut. Vi skaper mye mer, vi er mye mer offensiv. Så Åge Hareide, etter min mening, får en 10 av 10 score på spillerbørsen, fordi at han synes jeg gjorde en fantastisk jobb i dag, rett og slett, og tar på de to spillerne der, Seid og Videsheim Paul, og det ender kampen helt. Det er et helt annet Rosenborg i den andre omgangen. Så Åge Hareide, altså man of the match nesten på en måte, uten at han har vært ut på matta selv. Men hvis jeg gir en man of the match, så må det bli Zakariasen. Altså mål og to assist, nok en fantastisk kamp av Zakariasen, og et fantastisk resultat til slutt, 4-2. Så nå har vi 5-0 mot Viking, 4-2 mot Stabæk. Dette ser veldig bra ut, og vi leder Eliteserien. Og nå går vi da inn i en landslagspause, men så langt så ser det veldig bra ut. Bodø/Glimt tapt mot Odd, så dem har mistet poeng. Molde med uavgjort borte mot Mjøndalen. Det ser utrolig bra ut, og vi leder Eliteserien. Så far, so good.